Kan dere ikke la Adams familie være fred for en gangs skyld? Nei! Det vil aldri skje, sønn. Og jeg skal fortelle hvorfor. Se ut av det vinduet. Slekninger på sin grønne flekk. Bare noen av dem puster. Skulle ønske de pette seg vekk. Jeg hater Adams av hele min sjel. De er et grusomt syn. Nå skal du høre hva jeg har tenkt å gjøre. Om jeg fikk min vilje med de gærningene, så hadde de pelt seg vekk fra byen. Syng for meg, søtta. Lukter vondt som en potte. Han er glatt som pudding. Ganger gulv som en rotte. Jeg hater Adams. Jeg hater Adams. Hester er et digert svin. Hester er et digert svin. Om jeg fikk min vilje med de gærningene, så hadde de pelt seg ut av byen. Jeg skulle ha sprengt deres hus. Det hadde likt for. Sendt dem til månen. Det hadde du også likt. Og bryt dem med besta. Da skulle du fått. Hva skal en stakkare finne på da? Jeg hater Adam. Syng med Gert. De er et grusomt syn. Ja, det er virkelig ille, altså. Om jeg fikk min vilje med de gale, ja, hva da? Så hadde de pelt seg ut av byen. Himmel og hav, det gjør godt. Se der ute, søte, er det en ape? Jeg tror det er en ape. Han er en hal i hvert fall. Vær så snill. Jeg kan ikke.